Velkommen tilbake til en ny video. Og dere, vet du hva jeg skal gjøre i dag? Og jeg er skikkelig sånn redd, jeg kan ikke beskrive følelsen. I dag så skal jeg unboxe en gave som jeg kjøpte til meg selv. En julegave til meg selv, rett og slett. Kostet 8600 kroner. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å kjøpe det. Jeg skal ikke snakke for mye om det før dere ser hva det er. La meg vise dere hva jeg har brukt masse penger på. Herregud! Se hva jeg har kjøpt! Pocket 3 Creator Combo. Det er et nytt kamera. Et nytt kamera med stabilisator, vidvinkel, egen mikrofon som er koblet til Bluetooth, så du kan bare sette mikken på og slå på kamera, så vil du automatisk koble til. Og det er så lite! Jeg har kun kjøpt det fordi jeg så unboxingsvideoen til Victoria, jeg linker den i informasjonsfeltet, av toeren, og så så jeg den jente på TikTok at hun hadde kjøpt treeren i stedet for, så begynte jeg å google. Kan brukes til både webcam, til en real livestream, og det kan, altså, du kan gjøre alt så mye bedre. Du kan filme til TikTok med det, du kan, altså, la meg bare åpne og vise hva det er. Og det er ikke nok med det, det er jo som sagt en gimbal, så det er en sensor på den som følger etter deg, hvis du vil det til og med. Og hvis dere har sett vloggene mine, så er vloggene med det kameraet ganske shake, og det er rett og slett fordi jeg slått av stabilisatoren for å få vidvinkel på det kameraet. Og det slipper jeg å gjøre her. Her skal alt bare være smooth, mye smoothere i hvert fall. Og se her, kommer en sånn liten veske, så den her kan jeg bare dra med meg overalt, så har jeg liksom kameraet den hvis jeg ønsker, eller alt utstyr. La oss se hva som er inne i den her. Ja, en sånn lite beskyttelseslokk som du kan ha kamera i. Se hvor lite det er da. Sjekk hvor lite det er. Rett og slett beskyttelse til kamera hvis du skal bare ha det med deg i lomma di. Og så har vi alt inne her. Her har du en liten bag med alt inni. Kamera, everything. Og så bare åpner den sånn. La oss gå gjennom hva som er inne her. Det er så mye forskjellig at jeg må sikkert sjekke opp. Her er et lite sånn ekstra som du kan sette på kamera. For å blant annet koble til stativet, hvis du vil. Og så kan du for eksempel lade den, lade den der i stedet for, eller putte inn, ja, for eksempel de andre mikrofonene jeg har, inn der. Her har du ekstra batteripakke til kamera. Det varer vel 100 minutter uten den her. Men jeg mener, husk at den her adder sånn 100 minutter ekstra. Da har du ca. 220 minutter med batteritid, som du kan filme hele tiden. Så det er ekstra batteri. Her har du ladekabel. Her tror jeg det er både sånn til å holde i, og dot til mikrofon, I guess. Sperre ut vindstøy. Her har du vel den lille tripoden, som du bare kan koble på. Og jeg tror jeg kommer til å gjøre det sånn før jeg skal på gymmen og sånt. Se så søt! Du kan bare sette den ned sånn. Og før jeg drar på gymmen, for eksempel si at jeg tar med den her da. Hvis jeg har lyst til å vlogge ekstra mye, eller har en daily vlog. Sett den sånn. Slipper du tulle med masse andre ting. Og her har vi mikrofon, og som dere sikkert ser, hvis dere har sett den andre unboxingsvideoen min, så er den ekstremt lik den andre mikrofonen jeg allerede har. Jeg lurer på om jeg kan putte ned dekselet til den andre mikrofonen min, for det er jo JDI-mikker det også. Og den er veldig bra, altså! Så lenge du bruker den her, så går den på Bluetooth-kamera, sånn at du bare setter på kamera, så begynner mikrofonen å ta opp. Hvis du vil ha mikrofonen, bruker mikrofonen hvis du skal stå langt unna gymvlogs eller lignende. Nei, der er linsa. Wide lens. Det er magnet, det her er noe slag også. Så har vi selve kamera. Se så lite det er! Jeg kødder ikke, altså, det er så lite. Her er telefonen min, liksom. Den er like stor som iPhone min. Og for å starte den, så vipper du bare den her over sånn. Og så skal den starte. Så du har en liten skjerm der. Forskjellige innstillinger og Pro, og du kan sette på Pro, og hvilke gimbal-mode du vil ha, for eksempel om du vil ha face detector, om du vil ha bruke joysticken til å fokusere rundt omkring, du kan også, ja, det er så mange innstillinger med det greiene der. Spinshot, du kan for eksempel ta 180 spinshot, så du kan filme alt rundt deg, 180 grader typ. Det finnes jo sykt mange muligheter. Du kan liksom alt fra å bare tappe på den en gang, så kan du bruke joysticken til å liksom, hvor er det du har lyst til å filme opp og ned, hvis du for eksempel bare står stille. Du kan tappe på den en gang til, så kan du bruke den for å zoome ut og inn i stedet for. Det finnes så mange muligheter. Se på det kameraet! Så gøy! Det skal liksom følge ansiktet ditt, så hvis du har lyst til å bevege deg og snakke mens du går, så kan du liksom gå frem og tilbake og snakke med det. Du kan sette kameraet et sted, liksom. Jeg vet ikke helt hvor. Jo, det følger faktisk oppover også. Så ekkelt! Så sykt! Kan følge rundt hele. Hvis søren kan det. Så basically, hvis du har alle automater eller apparatene i nærheten av deg, så kan du bare gå rundt hvis du trener. Og ha den med deg etter deg. Du trenger ikke engang å flytte på den. Så sykt rart! Dette var sykt rart. Jeg har ikke koblet til mikrofonen enda.
Så nå hører dere bare lyd fra selve den greia her. Men det var spesielt. Nå kjører jeg ikke noe annet lys enn lys fra den på automatikk. Jeg kjører kun automatiske innstillinger nå. Det finnes jo masse innstillinger for å gjøre det bedre. Men det her var faktisk veldig morsomt. Jeg har vel lyst til å teste den wide-vinkel-greia for å se hvor mye vire det blir. Så jeg bare setter på den her. Det virker som man tar opp betraktelig mye mer av opplegget nå. Pluss jeg sitter og ser på meg selv der nede. Det er en sånn liten skjerm der. Jeg synes den er genial. Den er jo så liten nå. Kjempeliten, liksom. Se hvor synssykt liten den er i det andre kameraet, liksom. Nå sitter jeg og filmer meg selv, og så i det andre kameraet så ser du hvor liten den er. Jeg tror det her kommer til å bli genialt, og jeg gleder meg så mye til å få testet mikrofonen nå. Jeg skal se om jeg får koblet den på, så vi kan høre litt forskjell på lyden og sånt. Og nå har jeg også satt vanlig kamera på automatisk, sånn i forhold til iOS og lysopptak og sånt. Den her er smooth, ass! Og nå kjører jeg 1080-60. Jeg har ikke 4K eller sånt på nå. Du kan sette på 4K også. La meg koble til den her. Koblet jeg allerede på den. Jeg trykket bare på den, så koblet den seg på med en gang. Nå er vi liksom på mikrofonen. Det var helt sykt, jeg bare koblet den på. Og ikke nok med det, jeg kan bruke den her via RTMP-server, så jeg kan faktisk streame den. Og jeg ser at linsa er litt skjev. Og bare det at det er faktisk en magnet til å koble den på. Dette er det nye når det kommer til vloggekamera. Så lite, så enkelt. Ta med på gymmen, ikke noe problem. Herregud, jeg gleder meg så mye til å vlogge med det greiene her. En annen ting da, som jeg kan si før vi hopper til neste dag, er at den lille skjermen her kan også svippe opp sånn. Og så kan du trykke continue, og da ser du at du kan filme andre vei. Så du kan faktisk filme content til for eksempel TikTok. For da blir den opp ned i stedet for. Nei, det her er genialt. Jeg gleder meg så mye til å forske på det kameraet, innstillinger og lignende. Jeg har skikkelig troen på det her. Og så kan jeg bare skyttelse. Sånn. Nå kan jeg ta med den hvor jeg vil. Jeg kan ta den med på flyet, reise hvor jeg vil. Se hvor liten den er. Jeg kan ha den i lomma mi omtrent. Nei, det her er genialt. Åh, herregud. Jeg tror ikke jeg kommer til å angre på det kjøpet her. Men vi snakker som morgen, jeg skal få filmet litt utenfra med det kameraet her. Som faktisk har stabilisator, og ikke det kameraet her som jeg pleier å vlogge med, for det pleier å være sånn jeg vlogger. Det er noen dager senere. Jeg står på kjøkkenet, og jeg skal teste det kameraet her. Det er et helt annet lys her nå. Jeg har stilt inn på litt innstillinger, og det er blant annet lyst ute. Så dere får litt mer lys. Jeg har også mikrofonen, jeg har prøvd å stille litt på gain på mikrofonen. I håp om at det blir litt bedre lyd, for jeg har merket til at... På det andre klippet så var det litt lav lyd. De andre mikrofonene jeg kjøpte synes jeg virker bedre enn den her. Nå har dere på vidvinkellinse. Jeg tror det ble tatt opp litt mer, jeg er litt usikker. Men jeg elsker at du bare kan klippe den på med magnet. Altså. Det er seriøst det beste når det kommer til linsa. Ekstremt digg at man bare kan gjøre det. Jeg får inntrykk av at mikrofonen tar opp ganske dårlig når den er på klesplagget. Eller sånn generelt på klærne. Så det jeg har gjort nå er at jeg har satt mikken litt lengre ned og ikke helt opp med halsen. Så får vi satse på at det går seg til. Jeg har ikke på face tracker nå. Jeg har slått av face tracker, by the way. Jeg har stilt litt på innstillinger og merker at jeg kanskje synes jeg er litt bleik i noen tilfeller under lys. Så kan jeg at jeg må inn og stille litt på innstillinger igjen. Jeg har litt sånn flasker og sånt jeg skal kaste. Jeg elsker den julebrusen her. Det er min favoritt julebrus. Så det blir å drikke en del av den. Se på det gresset her. Jeg burde klippe av det for lenge siden. Så ser du bilen på hjørnet. Vi har forresten på vidvinkelen enda. Se hvor liten det kameraet er. Nå har jeg på ekstra stativ, og så har jeg på tripoden under her. Det er ikke behov for det egentlig, men jeg tar den på, eller har den på for det. Så egentlig så er det bare det stykket herfra. Altså sånn er egentlig kameraet da. Den er like høy som telefonen. Altså jeg har jobbet 11 dager nå, og har ikke ryddet opp etter meg eller noe sånt på lenge, og jeg skal få gjester. Skal jeg rydde litt her inne, liksom gjøre litt klær fra bordet, fjerne litt ting jeg har liggende. Og så skal jeg pynte til jul her. Når dere ser den videoen her, så er det jo pyntet til jul for lenge siden, for den er spillet så lenge på forhånd. Men jeg skal rydde litt her og gjøre litt ting klart da. Fjerne arbeidssekken min og sånt. Bare ta på meg de skoene her. Skal vi sjekke hvordan det er med zoom? Nå kan vi zoome. God damn, det får zoomet ganske greit inn på føttene mine hvis dere har lyst til å se på dem, liksom. Jeg skal bare ta på meg de skoene. Ganske grei zoom. Det starter med den her. Og jeg elsker den følelsen at ikke vi driver og gynger så veldig. Damn, den sola da. Her har vi bilen min. Nice. Her har vi nabohuset. Her har vi en bil som kjører forbi. Nei, jeg skal slutte å kommentere på alt.
Altså, nå går jeg bare rett frem. Se her. Hvis jeg skulle vlogge nå uten face tracker, se hvor stabilt det er. Det var helt annerledes enn det andre kameraet jeg har gått og filmet med når jeg har vlogget. Jeg jobbet som sagt 11 dager, så jeg er trøtt i trynet i dag. Jeg har ikke sminket meg, jeg føler meg ikke fresh i det hele tatt. Se da! Og tenkte at jeg egentlig hadde planlagt å kjøpe en gimbal til 3000 kroner, i stedet for å kjøpe et kamera. Love this, ass! Beste julegaven jeg kjøpte meg selv. Du kan også bruke den joysticken som er på kamera til å flytte det litt opp og ned hvis du har lyst til å filme noe som skjer rundt deg, liksom. Rundt deg, så da kan jeg bare flytte på joysticken. Her ligger det en stol fra i natt, da hvis blåser noe veldig. Ser dere den? Det er sofaen til og med, den der utesofaen jeg har. And there's my car. Får jeg tulle litt med innstillingen litt senere, så får jeg se hvor den er. Men dere, tusen hjertelig takk for at du så dagens video. Vi snakkes snart igjen. Jeg er veldig fornøyd med julegaver jeg kjøpte til meg selv. Og så får dere koste dere videre. Vi snakkes ikke snart igjen, vi snakkes i morgen hvis dere ser morgendagens video. Ha det godt! Nå banket det noen på vinduet, jeg skal... Nei! Sam! Hørte du sa mamma? Hørte du det? Korslig at du var innom da, håper jeg... Skål da! Skål da! Dere? Ja, jeg ser veldig ung ut, men jeg er 20 år. Ja, det er ungt da. Jeg ser ung ut, jeg er 20 år. Dykk! Hår med øya lukka, sånn. Det gleder jeg til. Jeg har gått bekken, mann. Æsj, det spruta meg, Trine. Ha ha ha!